har ikke vært på teater før. Det er litt mer for sånn gamle folk, føler jeg. Så ha litt sånn, kanskje litt mer fritid, sant? Det er ikke alle elevene som er vant med å gå på teater, og de får trøst og møte nå gjennom skole. Og i tillegg er det gratis, så det synes jeg er et veldig, veldig godt tilbud. Det er jo kjempebra. Det burde være mer av det. Jeg synes egentlig det var mye gøyere enn det jeg trodde, fordi du faktisk får oppleve det live, og det er helt annerledes.